oss nå. De? Nei. De gjør det vel ikke. Jeg gjør meg litt bak. Du skal kjøre denne båten. Jeg tar ikke min skap. Du vet hva? Jeg synes nå er det... Det er nok Valsafari. Vi må finne personen. Starte jobbing, ja. Vi må starte jobbing, ja. Vi har folk å finne. Ja. This is Kristanna Loken, and I have your challenge. My name is Frutkulis. Det sies at det bare er 6 bekjentskaper mellom alle mennesker i verden. Do you know someone who can bring us closer to the United States? Nå skal 6 nye par med reisekammerater ut på tur for å teste denne teorien. Det er for dårlig! Kan de komme seg fra en helt tilfeldig person til en internasjonal kjendis med bare 6 bekjentskapssteg? Kjør fortere, jeg ikke mot meg da! Jeg klarer ikke, jeg fikk meg noe! Er vi alle nærmere hverandre enn vi tror? Solveig Kloppen og Helene Vikstvedt starter sin reise i Diskobukta, utenfor verdens største, men minst tettbefolkede øy, Grønland. Nå er vi på Grønland. Det er fantastisk. Se på dette her. Det er helt vilt. Helt vilt. Ja, altså på dette isfjellet her, ja. Så skal det ligge en blå pose. Er det meningen at vi skal gå ombord på det isfjellet? Det er i hvert fall ikke meningen at jeg skal det. Kanskje det er meningen at du skal det. Jeg vet ikke. Der er den! Ok, holder du i meg? Ja, jeg skal du opp der nå. Greit. Du har perfekt høyde. Nei, så da ikke. Fall oppi her nå. Ok. Nei. Har du den? Ja, jeg har den! Bra! Og jeg er så nervøs, jeg da. Tenk vi ikke skjønner hvem det er. Ta en gullknapp nå, da. Dear Solveig and Helen, shalom. This is Netta calling from Tel Aviv. Er det sant? Det er gøy! Hvem er det? I hope this invitation reaches you among the icebergs of Greenland. There you must find a random person, and from that person, you must use the theory of 6 degrees of separation to reach me. You have 7 days to arrive in Israel, or else your mission has failed. Good luck, and travel safe. Litraot. Netta Barzilai vant Eurovision Song Contest for Israel i 2018, og fikk en fanskare verden over med vinnerlåta Toy. En hyllest til sterke kvinner og Nettas eget bidrag til den internasjonale MeToo-debatten. Solveig og Helene skal møte Netta i Tel Aviv om nøyaktig en uke. Og det er hun? Ja! Men dette vet du, du kan alt. Israel, jeg kan alt om Grand Prix. Ja, det kan du. Det kan du. Ser du ikke på Melodi Grand Prix? Nei, vet du, jeg gjør ikke det. Hvorfor ikke? Nei, fordi at jeg... Hæ? Det er jo den beste musikken. Nei, jeg vet at du er veldig, veldig glad i den. Men jeg skal komme til å begynne med det da, etter at jeg møter Netta. Ja, ikke si noe om det til Netta. Nei, Netta blir så. Kaller du henne Nettan? Kusina til Bettan. Ok, da er vi i gang. Vi er i gang. Da er det bare å kjøre inn og møte noen som har nære venner i Israel. Her er det en liten landsby. Her er det folk. We are the answer.
Den lille landsbyen Okkatsut har ikke mer enn 30 innbyggere. Og siden det ikke går vei hit, blir bygda helt isolert i vinterhalvåret. De som bor her lever enten av fiske, sel eller valfangst. Og det er også her vi skal finne vår startperson på vei mot Netta. Det jeg tenker sånn umiddelbart nå er at jeg føler ikke at det ligger et hav av muligheter her. Det føler jeg ikke. Vi må prøve å finne et menneske som rett og slett kjenner noen som ikke bor her. Vi må komme oss bort herfra på en eller annen måte, selv om det er veldig fint veldig der. Veldig fint. Ja. Jeg tror på dette her, ja. Ofte så er det sånn, vet du, Solveig, at det, når det er de... Liksom, man tenker det er ikke masse muligheter. Må du følge deg med og kan godt notere hvis du vil. Ja. Når det ikke er masse muligheter, så er det den store muligheten der. Det er... Herregud, det er så klokt. Det er bare å notere. Herregud, det er så deilig. men du, hvor er det folk henger i en landsby? Enten i kirka eller på butikken? Eller på puben. Eller på puben. Er det en pub her? Er det en pub her? Jeg kjenner at jeg blir litt genert, da. Ja. Der er det et menneske. Hei. Hallo. Hvorfor genert han da? Han er genert han da. Da kommer det en. Her kommer det en. Ja, skal vi stoppe han? Skal vi haike? Hei, hei. Kjørte fort videre. Ja. Du kan ikke snakke grønlandsk. Jeg kan ikke snakke grønlandsk. Men gudskjelov. Heldigvis har vi med oss Ole. Ole er med oss. Du kan snakke grønlandsk, Ole. Ja. Ja, så du må oversette. Og du kan snakke dansk. Yes, yes. Og du skjønner norsk. Det skal jeg da. Ja. For Helen tror hun snakker dansk, men det gjør hun ikke. Hun er samrus i Danmark, så hun føler at hun teller dansk veldig godt. Jeg gjør jo det, ikke sant, Ole? Det er slett ikke dårlig. Så der har vi et menneske. Hallo? Hallo? Hei! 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 Helen heter jeg. Hans. Hei, Hans. Hei, Solveig. Hans. Hei. Hva gjør du? Hva gjør du? Elverket i midt i oppfyll. Elverket og vannverket. Og du gjør begge deler. Han gjør begge deler. Ja. Ja. Du er jo som bygdens hjerte. Ja. Som eneste ansatt og daglig leder tilbyr Hans oss en omvisning på anlegget. Det som er litt artig er jo at jeg vokste opp med en pappa som var e-verksjef. Så du, så dette er hans grønlandske kollega. Ja, det er det. For det, Sola, du har sånn, du føler deg skikkelig hjemme nå, ikke sant? Ja. Kan du masse om dette her? Ja. Hva er denne til? Denne er en sånn motor som starter når man trenger det. Så da starter den på et lite klikk her, og så går motoren går gjennom hålet der, og går sånn videre til motoren. Men hva er det for noen ting? Det er en evighetsmaskin. Ja, den går og går. Den går litt og starter på. Det er en makeløs manik. Det er første gangen Hans har besøk av to norske damer på jobben, og det virker som han er ganske fornøyd med det. Selv om vi kanskje plukker litt mye på ting. Hva skjer hvis jeg trykker på den, for eksempel? Hun er dårlig på ramisse. Hvis du trykker på den røde knap, så lukker, så er det ingen strøm i bygden. Skal vi gjøre... Nei! Jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal ikke begynne sånn. Nei. Det er fordi da er det vanskelig å få venner her. Ja. Det er et enormt anlegg som skal sørge for rent vann til de 30 innbyggerne i Okkatsut. Det er saltvann fra havet som gjennom en mengde tanker, rør og maskiner blir til rent drikkevann. Så vi blir litt overrasket når alt ender i en bitte liten kran på veggen. Ja, der er det. Ja, der er vannforsyningen i bygda. Har husene innlagt vann? Ja, det er kun tre huset der har innlagt vann. Men er det sånn at folk nå har lyst til å få innlagt vann? En lengre prosess. Ja, og kostbart. Tips til dere som bor steder som mangler vann og strøm. Få tak i en fyr som Hans og sette i gang. For dette funker kjempebra. Vi blir både sjarmert og imponert av e-verks- og vannverkssjefen Hans. Og siden de fleste andre her i bygda virker litt generte, spør vi han om han har lyst til å være vår startperson på reisen. Ok, men... Ja. Altså, Hans, vi lurer på om du kan hjelpe oss. Hva skal det være? Vi skal i løpet av en uke komme oss til en berømt artist i Israel. Så da lurer vi på om du, Hans, vil være vår startmann? Ja.
Altmuligmannen Hans blir vår startperson og er opplagt en meget viktig mann her i bygda, med ansvar for både vann og strøm i en landsby som halve året har svært liten kontakt med omverdenen. La oss håpe Hans likevel kan hjelpe oss ut i verden og nærmere Netta i Israel. Hans, vi lurer på om du kjenner et menneske. Men det mennesket du kjenner, kjenner mange andre mennesker. Gjerne mange mennesker ut i verden. Jeg kjenner Palle Jarmiesen. Ja, en der hedder Palle Jarmiesen fra Edusen. Borgmesteren i Rasmus. Borgmesteren, ja. Å, ja, det har jeg hørt deg jo. Det er nok borgmesteren i nærmeste by i Lillesand som er den mest prominente personen han kjenner. Men han kjenner også læreren Inuk i København, hvis vi ønsker å forlate Grønland allerede nå. Men for oss er det et opplagt valg. Det er jo ikke hver dag man har sjansen til å møte en borgermester. Tusen takk. Tusen takk, Hans. Å, så hyggelig. Å, vi går rett på klemmen. Tusen takk, Ole. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det. Bye bye. Ja, jeg tenker at vi går for borgermesteren. Altså, i Lulesøtt er litt lenger syd. Ja, vi må ta båt dit. Fra Okatsut går det faktisk en fergetid i Lulesøtt, der Palle jobber som borgermester. Så vi hiver oss rundt og prøver å møte ham allerede i dag. Nå har vi en båt vi skal nå. Vi har en båt. Så nå må du få med deg den bitte lille rumpa di og komme. I Lulesøtt? Yes. Yep. Yes. Ok. Hallo. Hei. Hei, hei. Du, det var tett på naturen, ja. Sånn er det. Det er masse, masse sel her. Og spiser på all fisken. Og masse, masse is. Du, det er ikke sånn dag på kontoret, liksom. Det er en ganske kul arbeidsplass. Der inne er borgermesteren vår. Det er han. Mer folk. Ja. Ok, nå er vi altså i Lulesøtt. Yep. Her er det rett og slett litt sånn folksomt. Ja, det er veldig, veldig bra. Vi er på jakt etter. Vi skal til borgermesteren, så vi må finne noen som kan fortelle oss hvor borgermesteren har kontor hen, rett og slett. Ja. Ole var veldig opptatt av at folk her kunne de snakke dansk, så det var lettere for oss da, som ikke snakker grønlandsk. Men kanskje det problemet er at vi ikke snakker dansk? Jeg snakker... Ja, problemet er at du ikke snakker dansk. Unnskyld? Taler du dansk? Nei. Nei. Okay. Hei, hei. Hallo. Nei. Unnskyld? Oi. Hei. Unnskyld? Taler du dansk? Nei. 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 Det går... Han! Hei. Unnskyld. Hei. Kan jeg spørre deg om noe? Du, vi er på jakt etter borgermesteren. English. Do you know where the mayor is? Palle Jeremiasen? Yeah? Yes. The building upstairs. Red okay. Okay. Red building. Yes. That way. Okay. Thank you. Thank you. Stor bygning, rød bygning. Upstairs. Der er big red building. Okay. Skal jeg gå inn og se om jeg finner Palle? Okay. Okay. Ja, hva skjer? Palle er her. Ja. Det er bra. Ja. Det som ikke er så bra er at det er en vann- og avløpskrise i kommunen. Så de har møte akkurat nå. Men altså, vann og av... Er det da... Skal vi ringe Hans? Ja, for vi har jo folk... Ja, men vi har jo folk som jobber med vann. Ja. Og jeg vet ikke avløp, men... Men hvis Palle kjenner Hans, så kan... Kanskje han tenker det. Kanskje han ikke har tenkt på det. Vi vet ikke. Så kan vi gå og se om vi kan... Ja, gjør noe, ja. Vi går og sjekker og ser hvordan det ser ut. Ja. Se her. Ja. Her? Tror du ikke dette her rett og slett er vann og avløp? Jo, det tror jeg. Det er det det er. Og hvor kommer du fra? Her! Her er det! Her er det! Men dette kan vi jo vite etter! Her er det bare å tenke på sånne sykkellappesaker. Det har vi. Ja. Skal vi si fra oss og være sånn... Vi har funnet det. Stopp, vi har løsningen. Stopp møte. Og da blir vi dagens helter, rett og slett. Herregud. Kanskje vi får statue?
Bra, Solveig. Da har vi løst det. Ja, da har vi løst det. Her. Ja. Her skal vi. Borgermester sekretariat. Okay. Julenissen? Ja! Det er koselig. Jeg trodde julenissen bodde fra Drøbak. Fra Drøbak eller Nordpolen. Ja. Hallo? Hallo. Hei. Kom inn, så. Tusen takk. Takk. Hei, hei, hei. Hei. Er det Palle Jeremiassen? Ja. Hei. Hei. Så hyggelig. Hei, Helen. Hei. Hei. Velkommen. Hei, Solveig. Hei, så hyggelig. Takk for at vi får lov til å komme. Men Palle, vi skjønte at vi kommer litt sånn ubeleilig, egentlig, fordi at det er vann- og avløpskrise i byen her. Ja. Ja. Det passer litt dårlig med dette. Ja, men nå har vi fått folk i gang, så jeg skal ikke ha noe med. Så de, Du, vi kommer rett fra Hans Eliassen, som bor Ottasutt. Jeg kjenner jo Hans. Borgermester Palle blir vårt første steg på reisen. Og vi håper jo at en såpass mektig person har et stort internasjonalt nettverk som kan hjelpe oss mye nærmere Netta Barzilai. Palle har i to år vært borgermester for verdens nest største kommune, med et areal nesten like stort som Frankrike. Det er gigantisk! Kommunen går helt opp hit. Ja, det er helt vilt! 1200 kilometer fra den nordligste og sydligste punkt. Å øke turismen til kommunen er et av Palles fremste satsningsområder. Derfor har han blant annet skaffet seg rettighetene til julenissen, sier han. Er julenissen fra Grønland? Det sier vi. Da julemannen gikk ferdig ned i Nuuk, så købte vi julemanden. Oh, så, vi har, så vi har den originale julemandstrakt her. Ah, du er jo perfekt til å være julemannen. Nei, det vet jeg ikke. Jeg, en av mine venner, som er litt tykker her, han er julemanden. Kjære Palle, da må vi bare finne ut hvem kjenner du ute i verden. Palle har faktisk færre kontakter i utlandet enn vi forventet. Men han kjenner en Anne som bor i København, og en Gudmundur fra Island som Palle mener er det beste sporet. Gudmundur skal visstnok være en legendarisk landslagsspiller i håndball. Det er spennende. Ja, takk for nå, Palle. Tusen takk. Lykke til. Vi får en hyggelig tur. Tusen takk. Ja. Ha det. Og lykke til med vann og avløp. Vann og valg. Vann og valg. Vann og valg. Island, Danmark. Vi har bare skjæret igjennom ja, okay. Og si at vi drar til Island. Vi drar til Island. Okay? Vi drar til Island. Bad. Vi er altså, det er Reykjavik. Nå var vi i Reykjavik. Ja. Her er det fantastisk allerede, deilig dag. Ja. Masse nye muligheter. Ja. Vi er på jakt etter Gudmundur. Har vi fått tak i han? Nei, det har vi ikke. Vi har ikke det. Er vi stresset for det? Ja, litt grann stresset for det. Ja, faktisk det. Ja. Men vi skal ikke la det dra oss ned. Nei, nei. Vi skal bruke dagen og så fortsette liksom å prøve å få tak i han da. Nå prøver vi å bli kjent med Reykjavik mens vi venter. Ja. Og jeg har... Hva har du? Jeg har lyst til å smake på sånn fermentert hai. Har du lyst på det? Har du det? Ja. Ja, da skal vi smake på det. Islandsk tradisjonell mat. Jep, det skal vi ha. Det skal vi ha. Jeps, fermentert hai og brennevinshot. Ja, og det skal du merke deg når, når det står brennevinshot ved siden av retten. Det er... Det er ikke et godt tegn. Det er et tilfelle at du gjør det. Det er... Å, se her, ja! Ok. Så jeg rekommender just give it a little time in your mouth, so you get the, all the taste of it. Ok. And you take brennevin to clear your throat. Ok, ja. Jeg er usikker på om jeg blir mett av denne lunsjen. Ja. Osj, det lukter ammoniak, rett og slett. Ja, ja. Og hvorfor gjør det det? Jo, det skal jeg fortelle. Ja, for du vet det. Jeg vet det. Hvorfor lukter ammoniak? Nei, altså, det lukter ammoniak fordi at haien slipper liksom urinen ut, urinsyra ut i kjøttet. Så det som vi skal spise nå er altså kjøtt marinert i tis, som har fått ligge og råtne litt.
Det er en delikatesse, Solveig. Ok. Klar, ferdig, gå. Klar, ferdig, gå. Åh, tygger du? Tygger du? Klarer du å tygge? Jeg klarer ikke. Det går ikke. Grusomt. Det er virkelig grusomt. Men tror du det er en smak man kan vende seg til? At det er på bit nummer to? Jeg føler at det er feigt å ikke spise en bit. Vi må spise en bit, Helen. Vi kan ikke spytte det ut. Men vet du, jeg kaster opp på bordet her, da. Fytterakkeren. Klar, ferdig, gå. Åh, det er ekkelt. Går ikke. Går ikke, det går ikke. Jeg har spist. Har du det? Japp. Det er jeg også. How did you like the shark? I had a hard time with it. I'm sorry. But now you're ready for all the other stuff, because shark is very good for the stomach. Yes, and you finished off with a brenemin, so you're good. Perfect. Good to go. Ikke akkurat mett og gode, men en opplevelse rikere, fortsetter vi jakten på Gudmundur. Siden vi ikke har telefonnummeret hans, så må vi ty til sosiale medier for å opprette kontakt. Dessverre svarer han ikke på meldingene vi sender, men vi får litt informasjon ut av Facebook likevel. Blant annet at han bare er på ferie på Island, og egentlig bor på Grønland. Ja, og så finner vi ut en viktig ting til. Vi har sendt Gudmundur sikkert 15 meldinger. Så han svarer ikke. Han svarer ikke. Nei. Men vi har begynt å stalke han på Facebook. Ja. Og der kan vi se at han for to dager siden var og besøkte en fyr som driver en fiskebutikk. Og den fiskebutikken, den er der! Jep. Så det vi skal gjøre nå er at vi skal gå inn og ta en prat med fiskehandleren her og se om han kan sette oss i kontakt da med Gudmundur. For det virket som de hadde en connection. Og det som er litt gøy er at denne fyren som driver denne fiskebutikken, han er i hvert fall en legendarisk håndballspiller. Ja, ja, ja. Har Gudmundur skrevet. Ja. Hei! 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 Sigfus Sigurdsson har spilt på det islandske håndballlandslaget, men driver altså nå en fiskebutikk med tydelig fornøyde kunder. Er det sånn at alle islendinger kjenner han? Ja, håndballkjempe. Ja, ja. Håndballkjempe. Han er veldig, veldig berømt. Tja, spørsmål. Tja, spørsmål. Bye-bye. Så sier vi at vi ses deg, elskling. Alle sier elskling med alle. Hei. Alle sier elskling. Elskling, koselig. Solveig. Sykefors. Hei. Helen. Hei. Sykefors. Can we call you elskling? Elskling. Elskaren min. Elskaren min. Elskaren min. Å, så hyggelig. You are a famous handball player, right? I used to play handball for Iceland, yeah. But I wouldn't say famous. Oh, you wouldn't say that, but other people say that. Yeah, yeah, they might. And you got silver in the Olympic? Yeah, in the Beijing Olympics in 2008. On the wall there is a picture? Yeah. And how come? No, I just want to do something different. I tried some office job, and I got was so boring, it was... We have a very strange question for you. we are searching a man. Yeah. He's really hard to get a hold of, but she found a picture on his Facebook page where he's visiting your store here. Yeah. It's 2 days ago. This guy. This guy, yeah. Do you know this guy? Yeah. Yeah? You do? Yes. Good. Actually, I know his wife. His wife? Yeah. Oh. Because in 2007, we were playing a national game in Laugardalur, which was close by. Uh-huh. And she came and interviewed me for the Greenland TV. Oh. Yeah. Uh-huh. But you know... And they came to my store and they talked a lot. Uh-huh. And I've met them a few times since then, yeah. Okay. Yeah. So, we have to somehow now get a hold of this guy. Yes, tonight. Tonight. Mm-hmm. Is it possible... could you help us? Is it possible for you to call her? Yeah, I can check if she is available, yeah? Yeah? Yeah, no problem. Uh-huh. Sigfus har altså nummeret til Gudmundurs kone, og han prøver å ringe henne for oss. Hvis han får tak i henne, så kan jo ikke Gudmundur være langt unna. She's not answering. Okay, okay. Did he say anything about going back to Greenland? Because we have found out that he might
live in Nuuk? Yeah, no, he didn't say, but he said when I'm coming to visit Iceland, they're always coming by fish, the first thing. Mm. So I think he's going to stay at least a few days. Okay. Then just have to hope that we... Okay. Thank you so much. Can we buy... Yes, you want to taste this? We need one of this. Yeah, no problem. Oh, thank you. You're welcome. And I hope you find your guy. Yes. Very good. Mm-hmm. Bye. Fiskeboller. Ta deg en fiskeboll, jenta mi. Sjekk den, da. Mm. Fy søren. Mm. Den er god. Kjempegod. Fantastisk, ja. Man kan ikke bare gå i håndball, og så gå i fiskeboll. Røkebolling. Ok, Helene. Mm-hmm. Det er sånn, vi er jo fortsatt ikke i mål. Men jeg har en liten greie til, fordi at jeg har sett da, igjen på Facebook, at han har lagt ut... Kom og se på... Altså, dette står på islandsk, da. Men sånn som jeg skjønner det, så er det sånn... Kom og hør disse to på konsert i kveld 8:30. Altså et søskenpar. Kanskje han skal dit. Så han spiller konsert, eller synger, i kveld? Ja, men da tenker jeg jo, når han sier det, så er det for at han skal dit, tror du ikke? Jo, jeg tenker jo det. Sustkinten kun leikar. Ja, skal vi dra dit? Jeg tenker at vi har ikke noe valg. I spell with my little eye. To fall is connected to try. Nå er vi altså, der vi tror det skal være en konsert, hvor vi håper at Gudmundur skal dukke opp. Mm. Og da, når han da forhåpentligvis dukker opp, så er det bare å varsomt kaste seg over han. Mm. Men vi må bare handle, for vi har ikke noe tid å miste her nå, for det at vi nå begynner å... Ja. Det går ikke sånn kjempebra. Mm. Men det er helt stille. Det bekymrer oss litt, for det er bare en time og et kvarter til det skal være konsert. Og hvis jeg hadde vært artist eller lydfolk, så ville jeg vært der nå. Ja, nei, men de gjør ikke det på Island. Kommer det siste liten. Det går fint, det. Mm. Jeg gleder meg til å se deg kaste deg varsomt over Gudmundur. Kjærlighet. Brekka ned i bakken. Med kjærlighet. Og hvem er dette her, da? Det der er ikke kona hans. Nei, men kanskje kan det hende han er her med en annen enn kona, da. Skal vi se. Var dette her? Nei, det var ikke han. Nei. Det kan være moren. Til søskenparet som skal ha konsert? Ja. Tror du ikke det er far? Ja, det er far, ja. Eller er det besteforeldrene? Jeg tror det er besteforeldrene. Det er i hvert fall ikke Gudmundur. Jeg håper jo at han ikke dukker opp liksom 8:30. Ja, og haster inn. Ja. Ok. Nei, det var ikke han. Han er for ung. Der er han! Ok. Kast oss varsomt over han. Og der er han. Ok. Få helt nærmere. Okay, jeg er så nervøs. Ja, jeg er så nervøs. Excuse me? Could I ask you something? Are you Gudmund... Gudmundur Torstensson? Are you Gudmundur Torstensson? Ja. Hello. Hello. My name is Solveig. Hi. Hi. My name is Helene. Hi. We are from the... Norwegian broadcasting, and we're making a TV program. Yeah. And we've been searching you now for, 24 hours, even more. Yeah. And hoping that you can help us. Yeah. We're trying to, in 6 steps, finding Netta. She won the Eurovision contest a couple of years ago. Yeah. So our question to you is, if you could help us with any of your friends out in the world, that would know you and that we could go in contact and we will travel and meet them. On a standing foot like this, I have to have a little... Yes, of course. Yeah. Do you have a time tomorrow morning or something like that? Of course, that's good. And that's matter for us too, that's good. Vi klarte det! Vi klarte det, det var gøy. Bra, hva så? Hva er det, Ronny? Vi må ha med veska min. Da blir det konsert. Ja. Vi vet ikke hva som skjer etterpå, men vi har møtt Gudmundur. Og vi har billetter. Mm. Så nå blir det musikk, så det er bare å kose seg med det så lenge. Frøy!
Etter å ha blitt overfalt av oss rett før konserten, så vil Gudmundur vente til i morgen med å filme mer med oss. Og siden vi skammer oss litt for måten vi kontakter ham på, så aksepterer vi selvsagt det. La oss håpe en ny dag kan bringe nytt håp til jakten på netta. Det var gøy å være undercover i går. Du klev inn. Spennende dag. Ja, det var det. Men nå er jo det store spørsmålet. For han måtte jo tenke seg om. Ja, det måtte han. Han var veldig møtekommende og hyggelig mann. Mm. Men sa nei, ja, jeg må tenke meg om, tenke hva som er bra person som jeg kan sende dere videre til. Mm. Der er de! Hei! Hei! God morgen! God morgen! God morgen! Hei! Hei, Solveig. Takk for i går. Så hyggelig å hilse på deg også, ja, for du fantastisk. Er fra Grønland. Ja. Ja, og så bor du vanligvis i Grønland. Ja, men nå er dere her. Ja, på ferie. Ja. Ja. Tusen takk for at dere kom i dag. Ja, ja. Dere har kanskje lagt merke til nå at det har vært en enorm press på message-siden fra mennesker dere ikke kjenner. Ja. Altså, for vi har også sendt en melding til deg og deg. Men jeg tror også vi har sendt noen meldinger til barna deres. At vi har sendt veldig mange meldinger på jakten på deg, da, Gudmundur. Altså, du har veldig ettertraktet. Ja, men... Grunnen til at vi da fant deg var jo at Palle Jeremiassen... Ja. Bless you. Takk. I Lulisat. Ja. Han sa at han kjente deg. Ja. Og du kjenner Palle. Ja, ja, ja. Hvordan kjenner dere hverandre? Gjennom idretten. Ja. Gjennom håndballen? Ja. Ja. Men har du også spilt håndball? Nei, aldri spilt. Nei. Jeg har vært trener også. Ja. Jeg var hjelpetrener hos Palle. Han er temmelig så lenge gang. Ja, og sånn kjenner du Palle. Ja, den var jeg. Vi skal i løpet av en uke finne en artist som heter Netta, som vant Eurovision Song Contest i 2018. Det er en teori som går ut på at mellom alle mennesker i hele verden, så er det bare 6 ledd. Jeg kjenner noen som kjenner noen som kjenner noen. Palle var vårt steg 1. Vårt spørsmål er da, vil du være vårt steg nummer 2? Ja, ja. Ja, ja, ja! Bra! Jeg synes det er sånn. Gudmundur er altså ingen berømt håndballspiller fra Island. Men han er vårt andre steg, og også vårt eneste håp om å nå netta i tide. Det vanskelige spørsmålet er da, nå har du tenkt deg litt om, hvem er det du tenker kunne være villig til å møte oss og hjelpe oss videre på veien vår? Jeg tror jeg har en som er meg knyttet til Eurovision. Han heter Philip Ramos. Mm. Okay. Han bor på Madeira. Madeira. Han er en av våre gode venner. Han er Eurovision-ekspert. Ja, han er den største Eurovision-elsker vi kjenner i verden. Er det sant? Er det sant? Ja, ja. Fantastisk! Filipe på Madeira er Gudmundurs første forslag. Mest på grunn av Eurovision-entusiasmen. Men Gudmundur kjenner også Nukaka fra Grønland, som er gift med en berømt filmstjerne. Og han kjenner komponisten Joel fra New York, som i alle fall jobber i rett bransje. Gode spor der, altså. Skal vi da... Må vi haste videre, vel? Da må vi si tusen takk. Ja. Tusen takk. Og heller lykke. Heller lykke med det. Tusen takk. Og ha en fortsatt fin ferie. Ja. Heller lykke til. Tusen takk for hjelpen. Ha det. Ha det. Og da starter igjen jakten på neste steg. Det står nå mellom Madeira, New York og Danmark. Det vi er helt enige om denne gangen, er å faktisk få til en avtale om å møtes før vi drar videre. To coffee. Yes, please. Skynd deg, da! Kom, da! Fin sang, da! Kom, da! Ja, ja, hva? Hva skjer? Nei, fordi at jeg ringte... Jo, fordi at jeg ringte på hotellet der Filipe jobber. Ja. Og han var veldig travel, men sa bare kom hit. Filipe, som er på Madeira, han elsker Eurovision. Ja. Og har helt sikkert noen connection her. Ok, så da vi drar til... Vi må skynde oss, rett og slett. Ja, den er grei. Ok, da må vi gå. Herregud, så gøy! Hirato er bom demais. Meu melhor lugar sempre er você.
Altså, for en utsikt. Så... Dette er det rått. Så fint. Veldig, veldig flott. Velkommen til Funchal Madeira. Øy nummer tre. Det har blitt øyhopping. Ja, det har det blitt. Vi har blitt bedt av steg nummer tre om å komme oss opp til toppen. Mm-hmm. Her. Filipe, Eurovision-entusiast. Ja, jobber på et hotell. Ja. Det er det vi vet om han. Ja. Håper vi vet ikke hvem han kjenner. Nei, det vet vi ikke, men vi håper at nå, altså, hvis du entusiast, så må du ha litt kontakter. Tenker jo vi da. Vi tenker jo det da. Hvor han er. Kan det være han? Ja, det ser ut som han. Er det han? Ja. Ok. Hei, Filipe. Hei, det er ja. Ja. Er det ja? Er det ja? Ja, jeg kan snakke litt norsk. Er du fra Norge? Ja. Ja, jeg kan snakke litt norsk. Kan du? Ja, litt. Okay. Hvorfor? Helene? Ja, jeg synes som i Melodi Grand Prix, så jeg ser hver i hår. Er det sant? Oh! Ja, riktig. Er det fantastisk? Fordi du har sett så mye på Grand Prix, så har du lært deg litt norsk-svensk. Filipe. Ja. Vi er her fordi vi er sendt hit av Gudmundur. Ja. På Island. Ja. Nei, i Island. Men det vi lurer på da, er det sånn at du kjenner Gudmundur? Ja, jeg kjenner for 3 år, eller 4, ja. For lenge tid, ja. Mm-hmm. Ok. Filipe fra Madeira er vårt steg nummer 3. Og en mann som altså har lært seg norsk fordi han har sett så mye på Grand Prix, føles jo som et godt spor i jakten på Eurovision-vinnernettet. Gudmundur sa jo at du er en veldig stor Eurovision-entusiast. Jeg elsker. Ja, ja. Jeg elsker. Ja, ja. Så velkommen. Så vi kan forstå. Ja. Jeg elsker nei. Det også. Nei. Ikke så mye, men så mye. Jeg er glad i det. Men jeg vil ikke si jeg elsker det. Hvor høyt elsker du Eurovision? Jeg skrifter musikk. Jeg prøver. Hva? Ja, jeg skal prøve på Norsk Melodi Grand Prix. Nei, Norsk Melodi Grand Prix? Neste år. What? Skal du? Ja. Du skriver egen musikk? Ja, jeg skriver på engelsk. Og skal prøve deg på den norske? På den norske. Hvorfor på den norske? Jeg har innbjudet en mann, en jettefint synger, som heter Morten. Ja. Vi innbjuder han, han aksepterer, så vi har skrevet en musikk for han på Norske Melodi Grand Prix. Fantastisk! Du skal ikke oppdre, du bare skriver musikken? Bare skriver, ja. Okay. Jeg har en kollega som komponerer musikk, så vi skal prøve. Ja. Det er jo helt fantastisk. Ja. Så neste år så kan vi faktisk ende opp med å se deg i norsk film. Håper, jeg det håper. Hadde vært det hadde vært lite gøy. Kan vi få komme og sitte sammen med deg da? Ja, ja, vi kan ha kafé. Ja, for vi er venner dine på en måte i Norge, ikke sant? Ja, det er veldig godt. Og Nyrmund Musikk er final, du kan ringe. Hva er din Eurovision, favoritt Eurovision-sang? Min norske favorittbidrag er Alle mine tanker på nynorsk. Men Alle mine tanker, det er jo veldig mange år siden. Ja, 1993. 1993? Veldig fin sang. På 5. plass. Ja, Silje, hva heter hun? Silje Vie. Og hun er født 2 uker etter meg. Dette går deg en høy gang. Så jeg tror jeg er bedre. Men du, Filipe, altså nå er vi her. Ja. På Madeira, din øy, din land. Altså, vi må bli kjent med stedet her. Kan ikke du være guiden vår? Vi kan gå dette veien. Vi har noe ting som er spesielt. Ok. Kan jeg vise? Ja, tusen takk. Skal vi gå? Ja, det gjør vi. Ok. Du leder an. Kom med meg. Ja. Greit. Ja. Lurer på hvilken Eurovision-låt som er min favoritt? Mm. Det er, jeg har flere, men blant annet... Hoppa, holde, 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 holde. Hoppa. Tjeha Batlanin. 1987, det var Lazy Bums gruppen. Ja, ja. Med solbriller og huskene. Ja, ja. Mørket briller. Syn, altså, skal vi huske. Hoppa, holde, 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 hoppa, holde, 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 hoppa, holde, holde, hoppa, hoppa. Hoppa, holde, holde, hoppa, holde, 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 hoppa, holde, holde, hoppa, hoppa. Men hva med? Habanebi, habanebi, habanebi. Nei, habanebi, oboi, bebo, baka, baka, baka. Ja, det var det. I love you. Oh, ja, ja. Jeg elsker deg. Det var Israel 1978. Ja, ja. Samme hår som mil etter mil etter mil. Ja, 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 ja. Null poeng. Ja, ja. Det er det spesielle vi har på Madeira. Det er en stor eventyr som vi har, som de kan si ikke på annen land. Okay. Vi skal prøve. Det er kjempefint. Vi skal prøve det? Ja. Okay, hva er det man gjør? Hva gjør man? Dette er ungefær 100 år eller mer.
Og dette er jättepopulært på Madeira. Kan man kjøre så fort, så snart. Du tuller? Ja. Ikke ned bakkene her? Ja. Nei. Til ungefär 2 kilometer. Ja. Nei. Du må komme med meg. Hæ? Ja. Vi er kvalme. Vil de prøve? Skal vi sitte sammen da? Ja. Ja. Vi lever! Ja, vi lever. Lenge leve livet. Lenge leve livet. Når var det? 1994. Lenge leve livet, vi vet aldri hvor vi ender. Lenge leve, håper vi står samme, hva som hender. Filippe tar oppgaven som turistguide på alvor. Men når både han og Solveig har fått vann på Grand Prix-mølla, så havner jeg bokstavlig talt i baksettet, mens de traller seg gjennom hele den norske Grand Prix-katalogen. Vi ser Brandenburgetor, ja, vi ser Brandenburgetor i Tyskland. Si meg, hva betyr det, ja? Er det bare trist, sånn som deg? Au. This is wasser. Oh, it's warm. Oh, det er veldig deilig. Oh. Are you sure you don't want just wasser? You want to swim? No. Not today. But Felipe? Yes. You know, we're kind of we're in a hurry. Yes. We have to talk to you. We can't waste our time wassing. Oh! Okay, look what I can do. Excuse me. What can you do? Just all this. Yes. I'm going just to take I will be barefoot and I will run. Nei, jeg skal ikke løpe. Han ble så imponert at vi var sett, så da så... Nei! Gud, han er en gale mann. Au. Is it not pain? No. Oh, this is the Portuguese... Jeg elsker Filippe. Portuguese foot. Ok, men vi har en jobb å gjøre. Filippe. Tusen takk for en helt fantastisk dag. Jeg håper det var fint her. Jeg håper de synes om mitt land. Ja, det gjør vi. Jeg håper at det ikke er siste gang her på Madeira. Vi kommer til å komme tilbake. Bra. Men nå trenger vi din hjelp. Hvem har du fått tenkt deg om? Kjenner du noen du kan sende oss videre til? Jeg skal hjelpe. Ja. Jeg tror Pedro sa skal bli de beste personene. Ok. Han bor i Lissabon. Okay. Kan du reise til Lissabon? Ja. Du kan prøve. Vi kan reise hvor som helst. Ja. Ok. Jeg skal snakke med han, og jeg tror han kan hjelpe. Filipe er helt bombesikker i sin sak på at det er felles Eurovision-entusiast og jurist Pedro i Lisboa, som er den aller beste å sende oss videre til. Og han tilbyr seg til og med å ordne et møte med Pedro allerede i morgen. Og det takker vi med glede ja til. Filipe, tusen takk. Nå er det klemmetid. Åh, vi gleder oss. Okay. Tusen takk. Og oppe til en gang til. Ja, i like måte. Skal vi prøve å løpe opp? Skal vi løpe opp? Ja, det er gøy. Okay. Ja. Okay. Ferdig. Gå! Au! Jeg gleder meg så fælt å tape. Si un día alguien pregunta por mí, diz que viví para te amar. Vi är i Lisboa. Och nu ska vi finna Pedro. Yep, det ska vi. Det begynner å dra seg til litt. Ja, absolutt. Han skal nå sende oss videre, forhåpentligvis, til en som kan sende oss til Netta. Det er det han må. Ja, det må han. Og vi har ikke noe god tid.
to dager igjen. Tror du det er han? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror jeg. Han ligner sånn veldig på det bildet jeg har sett bildet av. Juristaktig ut. Ja, ja. Ja. Hei! Pedro? Yeah, it's me. Yes, hello. Hi. Hello. Nice to meet you. Hello. Nice to meet you. Oh, thank you for meeting us. We did directly from the airport. Welcome to Lisbon. Thank you. Yeah. And you know Felipe, right? Yes, of course. Yes. Det er en meget dannet og velkledd Pedro som blir vårt steg nummer 4 på reisen. Men dressen betyr at han har mange viktige møter. Derfor må vi forte oss og se hva denne portugisiske juristen og Eurovision-komponisten kan hjelpe oss med. Whew. And this is warm, I guess. Wow, mid-season. It's very nice. Yeah. But why are you so dressed up? Well, because I work as a jurist and this is the suit I have to work this, considering my job. And it looks better. Well, thank you. It does. But what about Eurovision? That's only a hobby. It's only a hobby, although I participated in the national final. Did you? Yep. Doing what? Co-producer. I participated in the Festival da Canção. It's its Festival name. De mm-hmm. Festival da Canção in 2011. Which song was that? Tensão. You have always loved Eurovision? Yes. Why? Since I remember. I have no explanation. I just love it. It was a habit in Portugal. In the 70s and 80s, yeah. That show we watch at home once a year uh-huh. together. Yeah. And so, mm-hmm. What's your favorite? My favorite Eurovision song yeah. ever? Yeah. It's Luxembourg 1965, the winner of that contest, France Gall, Poupée de Cire, Poupée de Son. Je suis une poupée de cire, une poupée de son. Je vois la vie en rose bonbon, poupée de cire, poupée oh, de oh, son. Oh, this is yeah. I remember that. It's Eurovision. Yeah, you remember that because yeah. she's very old. Because I'm very old. But in 2 days we are going to meet Netta. And you are our step number 4. That means you have to send us to someone who knows Netta. Mm-hmm. Yes. Can you do that? Yep. Yep. Oh, yes. Who? I am nearly sure that Israeli DJ Ron Cohen knows Netta. And have met her and so. Okay. And who is that? Ron Cohen is one of the most known Eurovision DJs. He's very good. He's one of, there are two or three very known DJs in the Eurovision world, whether it's a German DJ or Meister. But DJ Ron Cohen, hey, and he's my favorite Eurovision DJ. Pedro har også et favorittspor, en DJ ved navn Ron fra Tel Aviv, som ofte opptrer i Eurovision-sammenheng. Ellers kjenner han en TV-produsent her i Lisboa som heter Maria, og journalisten John, som også jobber med Eurovision. Men det er jo fristende å komme seg til Israel og Nettas hjemby Tel Aviv så fort som mulig. Thank you so much. This has been great. Thank you. Okay. Bye, Pedro. Thank you so much. You're welcome. Take care. Mother. And have a nice trip back to Norway. Thank you so much. Okay, bye. Ok, hva tenker du nå? Jeg tenker at dette her er helt gull, for nå tenker jeg nå er det bare zup, og så er vi rett rundt svingen for Nettings. Du er hos Netta allerede. Ja, så godt som. Jeg skal ikke være noen gledestreper, men vi har fått tak i neste steget nå. Nei, men det er jo, altså han her, han kjenner sine kontakter, for å si det sånn. Det lover godt. Ja, dette lover kjempegodt. Ja. Full av optimism og pågangsmot tar vi kvelden i vakre Lisboa. Men så... Midt på natten får jeg en telefon som legger en skikkelig demper på stemningen. Nå tror jeg Solveig er kjempedårlig. Hei. Nei. Nå er det litt pjusk. Hæ? Det er litt pjusk. Ja, nå er det pjusk. Greia er at før vi dro så kjente jeg liksom litt murring. Det er en tann. Ja. Det er en tann hvor det er, jeg tror det er noe rotfylling og noe. Du vet, okay. Dritt, liksom. Nå er det liksom nedover hele, da? Det kjennes ut som jeg har liksom... Det er vondt i hele kjakan, liksom. Du må jo til en tannlege. Mm. Det må du jo. Jeg har ikke så lyst til å gå til tannlege her. Eller nei. Til Tel Aviv, liksom. Men hva tenker du, da? Jeg tenker jo at jeg har lyst til å dra hjem. Ok. Men da er det... Det er DJ Ron? Ja. Jeg hadde gledet meg til å møte han, da. Ja, for meg. Jeg får ikke vondt å le. Ja, men ok. Og så forhåpentligvis så drar han oss videre. Men jeg tenker... Drar du da? Jeg må jo det da. Vi mister en hel dag på å få sendt Solveig hjem til tannlegen.
og det er nå bare en dag igjen til møtet med Netta. Heldigvis har DJ Ron takket ja til å møte meg, men det er med litt blandede følelser jeg tar den siste flyturen alene. Ja, da er Solveig på vei til tannlegen, og jeg er på vei til Israel alene. Ja, sånn ble det. Jeg kjenner litt på trykket nå, at det er to steg igjen. Vi har én dag å gjøre det på, så det bør klaffe, for å si det sånn. Så hvis ikke denne klaffer nå, så er det jo kjørt. Men Ron er et veldig sterkt kort. כל היתר, בלילות את חוגגת בסתר תל אביב ישראל ומעבר תודו פה, הכל בסדר אוי תל אביב כמה הכל יפה לך לא סתם אומרים ין ישמח לבב ונוש היום חוגגים כמו באמצע הפבלה אצלנו אומרים שבסדר ואצלם אומרים שתודו תודו בואו היי תודו תודו בואו כל בסדר תודו בואו תודו בואו נו Altså, ordnet et opplegg her som gjør at Solveig kan være med og møte Ron. For det vil hun veldig, veldig gjerne. Og det skjer på altså følgende måte. Sånn. Hvorfor det funker? Hei, hei Solveig. Hvordan går det med deg da? Jeg har hatt bedre dager. Jeg har operert ut en tann. Ja. Så jeg har betennelse i kjevebeinet. Oi. Det har vært så vondt. Det har vært så vondt, ja. Men jeg ser at du er litt sånn... Du ser ikke dårlig ut, men du ser ikke så bra ut. Du gjør ikke det. Hvordan er det i Tel Aviv? Og det er fantastisk. Ikke så fantastisk som det ville vært med deg, men nå er du her nesten. Du, det som skjer nå er at vi er nå rett rundt hjørnet her, så tror jeg at Ron er. Vi har laget en avtale med han. Så da tenkte jeg at du kunne bli med på det. Jeg er ikke den beste utgaven av meg selv, Helene. Men selv en dårlig utgave av deg er bedre enn veldig mye annet. Er det sånn? Ja, det synes jeg er, må jeg si. Så nå har du så vondt. Det er så vondt å le. Ikke le så mye. Nå skal vi gå og møte Ron. Ron er, han skal være rett rundt hjørnet her, så vi bare finner ut det. Jeg tror det er her. Ja. Her har det vært godt å ha deg, for du har så veldig stedsans. Oi, se her da. Skal du se så bra? Se så nydelig. Ja. Er det en bakhår? Nei. Her, ser du det? Hvor fint det er. Oh, ja. Er han der? Jeg vet ikke. Kan du se han? Der ser du som en. Ja. Han som står der. Er det ikke han? Ja. Ron? Hello. Hi. Hi. I'm Helen. Hi. This is Solveig. Hi. This is Solveig. Hi. How are you? Hello, I'm okay. Yeah. How are you? Good to see you. I'm fine. Feeling great. She's home with her tooth pulled out. Oh, sorry to hear that. Yes, yes. Feel good. Yes. You look fantastic anyway. No. You know, in the year 2000, she won the prize, well, the sixth most sexy woman in Norway in year 2000. You know, look at her. Oh, she's gorgeous. But Ron, that's so wonderful. Finally, we meet. I just have to start by asking, do you know Pedro from Lisbon? Yes, I met him couple of years. Yes. From Eurovision event. Yes, excellent. Yeah. Excellent, he knows Pedro. DJ Ron lar seg heldigvis ikke skremme av tanntrollet på iPaden, og stiller opp som vårt steg nummer 5. Men siden det kun er timer til jeg, eller vi da, skal møte Netta, så er det ingen tid å miste. So Ron, we're trying to reach Netta, and we're really, really in a hurry. From a little village in Greenland to Europe, we have ended up with you. So the big question is, do you know Netta? I met her in Lisbon 2018. Yes. At the Israeli party. I was the DJ there. Okay. And she performed there. Yeah. Han kjenner henne. Han kjenner henne. Yeah. Okay, you met her, but do you know her well? Is it like a friend of yours? Not really. We met several times in Eurovision event. How many times? I think four times. Yeah. And then you've been talking and... Yeah, quick chat. Yeah. But you don't phone her? No. No, no. If you met her on the street, would you say, hi, Netta, hi. Would you say, hi, Ron? Yeah. Would it be like that? Okay, men det er veldig bra da. De hadde sagt hei på gaten hvis de hadde møttes.
Okay, but kjenner hun han igjen? Vil hun kjenne so you think she will recognize you? I hope so, yes, I think so. Han håper det. Yes. I think so. Good. Okay, good. Well, then, you know, we have to get going. We have to rush and try to get to her today. So we're really in a hurry. Should we bring... Nå må du løpe videre. I have to run on... Det mye skravling på deg, Helene. It's a lot of talking, she says. She's bored with me. Nå må du løpe. Si ha det. Jeg løper videre. Det vil løpe. Altså, nå er vi i riktig gate, hvertfall. Så nå... Å, det er så sjukt! Hi! Hello! Hi, Netta! Is it in here? I'm right here. Okay. It's floor number one. Okay. Hey! Hello! Hello! Hi, Netta, thank you. Is this your apartment? Yes, it is my apartment. Oh, thank you. Oh, my Hello. God. Welcome in. Oh, thank you. My name is Helene. Hi, Helene. Yes, I'm sorry. That's so rude of me. Just go into some... Because I was so happy to finally be here. I'm so happy to, for you to be here. We were supposed to be two. I have a partner, Solveig, which is my partner doing this show. She's home. She had to go home yesterday because her she had a big tooth problem. So they had pulled out her teeth. Oh Not God. All of them, just one, but even so. So she's really, really sick, but she'll be with us on the iPad. Oh, it's my plan. That's interesting. Yes, it is. We don't know how that's going to work out, but okay, yes. I never did something like that. Me neither. So that would be the first for both of us. A real person and yes. and an iPad and electronic human. Person. This is the future. Is she answering? Oh, there she is. Hi. Hello. Hello. She's going to be with us, so I'm just going to put her on here. Hi. Hi, Netta. Hi, Sofie. I'm sorry about what happened. But so nice to meet you. Netta, we're here. This has been such a journey. We've been searching for you throughout the world. Wow. Netta, you are a Eurovision star. The people we met, they love you. Wow. They really do. And the community, the Eurovision community, has been, for me, who is Solveig, is, she's a super Eurovision You're fan. You're a Eurovision fan? Yeah. I'm also becoming more of a fan. Yes, you are, Helen. Wow. But how is it? How's your connection with Eurovision fans? They're everywhere. They're in my shows, they're in my feed, they're in my heart. And I love them. When I did Eurovision, Eurovision was like the first thing I did. In my career. I was a very struggling musician, performing in bars, doing jams, getting paid with beer, actually, and fries. And I was really dreaming to make it big, and I didn't know how. And I just accepted this fate. Yeah. And then my mother called me, and she said she was going to stop paying my rent. Aww. I was thinking, what should I do? And I entered a reality show. With my looper. Oh! So I was really, really, really scared. I didn't know what people would think of me because I'm very peculiar and very, you know, eccentric and colorful. And wonderful. And I, thank you. And surprisingly, I won. And this competition, actually, the winner gets to go to Eurovision. That's oh, the prize. That's and I the didn't, prize. I wasn't oh, okay. expecting to win. And there was a song written for me. Which was Toy. And Toy was my first single. And it was, like, exploded. Yeah. And I won. And it was... Yeah. This whole thing is a big... Yeah. How do you accept it? Yeah. The gift that I got to change people's realities and to change their minds about what they think of themselves. Mm-hmm. Oh, yeah. That's the biggest thing, I guess. Mm. So we have, as you know, been traveling around the world. To search for you. And we started far, far away from here. We started with this guy in a little, tiny little village in Greenland. 30 people live there. His name is Hans, and he's the guy who takes care of electricity and water on that island. Wow. And it's called Okatut. He sent us on to this guy, Palle.
in Ilulissat. He's the mayor, actually. He's the mayor. Yeah, so we thought that that was a really good step to do, to go to the mayor. He would sort of bring us out in the world. He did bring us a little bit out in the world. He brought us to Iceland, where we met Gudmundur. So he knew a person in Madeira called Filipe, who loves Eurovision. So on we went to Filipe. Helene, yeah. Husker du at vi lovte Filipe å hilse henne? Ja, yeah. And Filipe want us to say hello. We promised to say hello from Filipe. So hello to Filipe, two and a half. Yes. And then Filipe sent us on to Pedro. Pedro lives in Lisbon. And he's very nice looking, Pedro. Yes, Pedro is very nice looking. And he's a lawyer, but he's also a super Eurovision fan. So, Pedro. Pedro is our step four. That means that the next step, step five, has to be a person who knows you. Okay. So this is a really important step. And he sent us on to a person in Tel Aviv that has shared stage with you. And I really, really hope that you recognize him, because if not, we've failed badly. So here it goes. Okay. Say hello to, you can make a trommevirvel. Yeah, that's exactly it. Hello to. Wait. Is he a DJ or something? Yes! He is a DJ! Yes, he's a DJ! He's in the Eurovision party. Yes! Oh, that's so good! Yeah, you made it! High five. That's amazing. Oh, there. Oh, we made it. We're back. I have to give a hug. A celebration hug. Oh, my God. Yes. And you remembered. I was so nervous now because you were a little bit hesitant. Yeah, I was hesitant. Yeah, and you're so polite. He looks like a lot of people, and then I recognized. Oh, yes, you did. You did. I did. Jeg er blitt Eurovision-fan. Er du det? Ja, jeg synes hun er innmari søt. Og jeg tenkte at hvis dette er Eurovision-standard, ja, da skal jeg inn i den gjengen der, tenkte jeg. Solveig, vi klarte det. Det er helt fantastisk. Nå kan du hvile deg og bli frisk igjen. For neste episode er det noen andre som skal gjøre dette herlige oppdraget. Ti-ti! I neste episode er det Birgit Skarstein og Ole Martin Årst som skal teste teorien. Gå! Jeg synes ikke flyt på sjøen. Den drøyeste logoen jeg har sett noen gang. Og la meg si det sånn. Dette kommer til å gå i dass. Det er bra, Martin! Why did you miss the chance? Jeg kjenner jeg er så ukomfortabel. Vi må bort herfra, kjenner jeg.